Tusen takk, dirigenter, landsmøte, kjære partivenner. Jeg savner lukta av ny asfalt. Jeg savner Ketil og Goggen som styrte Norge med en stødig hand. Jeg trodde vi hadde nådd bunn når vi ikke lenger hadde en samferdselsminister, men en sykkelminister i Jan Hareide. Men nå har vi altså en minister som ikke lenger har råd å bygge veier. I verdens rikeste land. Forstå det den som kan. Den rød-grønne regjeringen har så dårlig politikk at de må komme med festtaler og skryte av seg selv rundt omkring i kommunestyret og fylkesting. Senest på onsdag fikk vi i Tromsø kommune høre den fine festtalen om den berømmelige Nord-Norge-satsningen, som min partikollega Tone Irén fra Nordland fortalte på fortreffelig vis. Men like fort som de skrøyte det, er satsingen i nord. Og det samme er både smilet til Jan Vedum og hvor i pokker er Jan Vedum bidd av. Det eneste som står igjen i Jan Vedum, det er drivstoffprisene. Jeg gleder meg til media tar tak i det og følger drivstoffprisene minutt for minutt. I det samme kommunestyret på onsdag i Tromsø så slapp den rød-grønne også et ny sjokk. En bompengesjokk. Staten har ikke råd til å ta sin andel av den forbarska Tromsøpakka. Staten har fortsatt ikke råd. Jeg lurer på hvem de har snakket med. Er det han Jonas, er det han Gar, eller er det han Støre? Ikke nok med at strømprisene, matprisene, drivstoffprisene, renter og så videre går opp, og det merkes på lommeboka til folk flest. Nå skal altså bilisterne i Tromsø og rundt Tromsø betale enda mer. Det skjer mens de diskuterer om de kan øke piggdekkavgift. De har satt opp eiendomsskatten. De pønsker ut hvordan kan vi få tak i mest mulig penger. De skjønner ikke at de ikke styrer godt nok i Tromsø. For det er barnefamiliene, det er de med dårligst helse, og det er næringslivet, ikke minst, som blir flådd av det bompengestyret de herjer med. Dette finner vi oss ikke i. Nå skal folk få se og huske hvem som alltid har stemt mot bompenger. Vi vet at det går an å bygge vei uten dem. Landsmøtet, vi skal gi full gass og vise at vi er det eneste bilpartiet. Jeg gleder meg til vi skal rive bomstasjonene og bygge nye veier. Folkens, vi har dårlig tid. Vi skal vinne kommune- og fylkestingsvalget. Takk for meg.